Den har ikke klart å møte opp til timen. Andre er overivrige og kommer for tidlig til timen. Hvorfor er dere her? Jeg ser syndelige smygaringer på scenen. Jeg antar dere ikke har gjort noe galt, så dere kan gå og sette dere. Dere andre blir stående. Og herre du. De kan gå til midten. Og Dooms venner kan samle seg rundt ham. En passende straff for dere vil være å skrubbe scenegulvet, ta en børste. Mens unge herr Doom er vaskestativ. Fram med bøtten, unge herr Doom. Bøtler, de kan ta glasset. Glasset, bøtler. Tilbake på linjen. Gult og blått. Han samler seg her. Da har vi en passende straff for dere. Hva mener dere har vært en passende straff for åsblås og ramklo i dag? Tenker vi skal sortere innholdet i glassene. Da kan dere åpne glassene. Da kan dere plukke opp. Og pass på å ikke blande innholdet. Der gikk de glipp av en flekse. Den og mange andre flekker går jeg ut fra. Unge herr Doom, de var da et meget lealøst vaskestativ.
Har du lært noe i dag, unge herr du? Å vaske gulv, sir. Kan det være nyttig? Ja. Godt, unge herr du. De er ikke ferdige. Jeg ser at det ligger masse bønner bak her. Det finnes ingen snarveier i mine arrester. Da setter vi lokkene på glassene. Unge herr du, du kan samle inn børstene. Opp på linje. Har de lært noe i dag? Ja, professor. Hva har de lært? Følg med i timen. Så de kommer til å følge med neste time? Jeg er klart, professor. Noe sier meg at jeg ikke helt tror på det, men... Har de lært noe i dag? Ja, ikke en dag under professors spor. Har de noe å tilføye? Ikke vift med trillestaven på rommet. De da? Ikke slå opp en ballong. Har de lært noe i dag? Ikke fnise for mye tiden. Og de da, frøken? Hva har de lært for noe i dag? Sortere fjellslott i et slott. Sør. De påstår at de ikke har lært noe i mine timer. Jo da, jeg har lært litt. Nok en åsblåsing med karakteren T, tenker jeg. Ja, professor. Ser Ravnklo har en god representant her. Ja, professor. Og de har lært følgende i dag. Ikke fekte med tryllestav. Har du noe tilføye? Nei. Hva har du lært i dag? Å bryte regler for konsekvenser. Et klokt svar fra en ravnkloing. Har du noe tilføye til det? Nei, forstått. Unge herr du, da kan du lede rekken ned og ut.